Hei så folkens, Superklipp her, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. I dag så har jeg min mann Christian. Hallo Christian. Hallo. Og i dag så har jeg ventet sykt lenge på dette. Så Christian, hva vi skal gjøre i dag? Unboxing video. Det skal vi. Dette kommer til å bli sykt bra. Og som dere ikke vet det, så jobber han Christian i land med meg. Han er veldig mye, eller han, kanskje han blir å være veldig mye mer fremfor kamera og sånt. Siden nå har vi hatt to direkte sendinger som han har vært med på. God sens! Veldig artig. Ja. Ja. Så da kan vi... For vi har fått noen gode saker. Eller yes. Du har vel fått noen gode saker. Ja. Vi har bestilt noe fra Vida XL. Altså, dette er ikke sponset, men hvis du fra Vida XL setter selv på det, så gjerne sponset meg, please. så det er ikke en sponset video, da har dere sett det på begynnelsen. Så hva det her er for noe? Det her er Ron Reflect Grand Silver. Dette er vel en reflektor, regner jeg vel med. Takk. Åja, den går helt flink, ja. Finns det der. Så, jeg regner vel med... Uff! Oi, shit! Ok, vi har et lys her. Blir det noe bedre? Det ser ut som det blir mørkere. Å, fy søk! Ta-da! Du har en salte. Det er sånn. Har ikke feeling hvor det her er for noe. De har noe tid på det her. Litt rart. Det var veldig lett å åpne, som dere ser. Åh! Holy shit, den var svær! 3x6 meter også! Ja, her står det! 3x6. Holy shit. Jeg tror ikke vi åpner den med en gang. Nei, det gjør vi ikke. Nå har vi på lagret her. Der ja! Hva er dette for noe? Stativen, ja. Det er så. Åh, her er en sånn bag. Regner vel med at... Den er jo enten eller stativ til enten så. Det er to, kanskje. To stativer, og så er det... Ja, det her er til softboxen. Yes. Nei, det er til... Nei, det er til green screen, tror jeg. Ja. Så finner vi veldig fort ut av. Ja, det er til stativa. Yes. Stativ, yes. Fy søren, sjekk her da. Den er tung også. Den må ikke lett for å si det, sant? Åh, du gud. Si, det her er som sagt, folkens. Det er noe for deg. Dette er softbox. Det vil si, for dere som ikke vet hva softbox er, så er det for at jeg skal få bedre belysning. Altså, det er jo ikke bra med belysning her inne. Ok. Trenger du kniven? Nei.
Så da har vi endelig fått suttet oss ned. Så hva det her kan jeg merke selv. Du kan ta åpne her. Stativ. Oh shit. Stativ til softbox. Ok. Så da skal jeg og Christian ta og sette det her opp. Så da ses vi når alt er suttet opp, rett og slett. Da er vi ferdig. Lysene, Christian. Yes. Så da har vi fått suttet opp i green screen og det. Så her er lysene. Ganske sterk lys. Yes. Og da er han Christian fokusert. Og så ser man her. Da skal vi ta og avslutte inn vloggen her. Så sett en tommel opp hvis du likte videoen. Og husk å abonnere på kanalen. Ha det bra.